Ok, gutta! Må ta senteret, da. Bare klemte den, bare klemte den. Ja, kom igjen. Bra. Jeg er fri foran mål nå snart. Er det noen på løp der, eller? Jeg er langs kanten. Bra! Og der. Er det innkast? Ja. Ja, hvem er stykken her nå? Hvem er det her? Det er meg. Hvem er så mange markerer her nå? Det er du er der, ja. Det er Sandefyr, ja. Det er en som har hektet seg på meg her nå. Dette er jo feil. Er det sant? Er det ikke rett i mål, da? Nei, keepers. Må du gå på han? Det er feil livsvarig! Må vi klarere? Kom igjen, da! Forsvarsstille! Keeper! Ut av keeper! Må du skyte, da! Nei! Skyt, da! Få den ballen vekk! Sånn, ja. Nå. Jeg tror vi er alene med keeper! Skyt i høyre! Hvor er den, da? Der er den! Hei! Inn og hente ballen. Jeg klarerte. Hvor er jeg, da? Ja, hvor er jeg, da? Ja, Borgan, du er ute nå, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, ja, ja! Det er farlig! Det er farlig! Ja! Ja da! Hvor er dere da? Få feire her da! Feire, du da! Hvor er dere? Der, ja!